Er det et godt tidspunkt på kameraet her nå? Ja, det står jeg på. Ja. Så må vi åpne Access. Kanskje klare å gjøre det rett nå. Blank database. Altså sist. Jeg tenkte at det var Peppes, men jeg tenkte at de har ikke noen lokaler. Ja. Ja. Nå håper jeg at nå har jeg klikket på folderen sortering, og da bør den lages i sortering. Må jeg trykke create? Nei. Hva tror dere? Har jeg laget en database nå? Jeg forstår ikke helt brukergrensen, jeg. Ja, der kommer den. Godt. Noe rart som skjedde sist. Det vi skal gjøre i dag, er at vi skal se på forskjellige måter å sortere på. Litt av det vi snakket om i går. Og det vi skal gjøre først, det er sortert innsetning i Array. Så vi lager et like brukergrensesnitt. Vi skal ikke ha noen tabeller eller filer eller noen sånne ting. Vi skal rett på en form. Og vi skal ha en tekstboks her. Ja. Så vi kaller navn. Tekstnavn. Og så skal vi ha en knapp. Sett inn i en liste. Så vi skal legge inn et navn her, og hver gang vi trykker sett inn i en liste, skal vi legge det inn i en array. Og vi skal legge det inn sortert. Ok, da må vi deklarere denne arrayet vårt. Ja, jeg gidder ikke å holde på med sånn. Skal vi ta en read-in? Ja, vi kanskje gjør det rett. Og så tar vi private antall as integer. Og så ser vi her. Her har vi en nytt navn.
Jeg mener navn på personer eller produkter, hva som helst. Antall er lik antall pluss 1. Redeem, preserve, liste. 1, 2, antall. Et navn. Ok, for å sette inn det navnet, så kan vi gjøre sånn. Vi kan si da at liste av antall er lik tekstnavn. Men det var ikke det vi skulle gjøre. Vi skulle sette inn sortert. Vi vil at navnet skal bli sortert innsatt. For nå vil det siste navnet komme bakast. Og da må vi be brukerne å oppgi navnet i alfabetisk rekkefølge. Det kan være tungvint for brukeren. Så hva gjør vi? Vi har en ledig plass nederst. Det vi må gjøre nå, vi må gå gjennom listen. For i lik 1 til antall minus 1, det siste elementet skal ikke vi gå til. Og så må vi for hvert element spørre om hvis liste av i hvis det navnet vi har lest tekstnavn er mindre enn liste av i nå forsøker vi frem. Ok, la oss si at vi har en del navn i listen vår. Geir, Per, Oddne. Ok, da har vi antall på 3. Og la oss si det nye navnet som vi har tastet i boksen vår er Nils. Så spør vi her, vi går gjennom listen for i lik 1 til 2. Ja, det vi gjorde, vi la på et nytt element nederst, og da blir det 4 elementer totalt. Så vi går gjennom her, og så spør vi, er Nils mindre enn Geir? Alfabetisk, ikke hvor høy han er eller tjukk han er, sånne ting. Og svaret er nei. Er Nils mindre enn Per? Da hopper vi ut, og hva er i da? Da er i lik 2. Nå er i lik 2 med det eksempelet her. Hva gjør vi da? Jo, da flytter vi denne dit, får min ledige plass her, og så legger vi inn Nils. Ok, så nå må vi flytte ned. Den, og så sier vi da for jod lik antall til hvis i er 2 skal jeg gå helt til i step minus 1 liste av jod er lik liste av jod minus 1 next jod liste av jod er lik tekstnavn. Ok, igjen bruker eksempelet. Jod lik antall som er 4 til 2. Og da ser vi at liste av 4 er lik liste av 3. Oddene ned dit. Neste gang sier vi at liste av 3 er lik liste av 2. Per her. Og så til slutt så setter vi inn navnet her. Nils. Ok. Nå har vi fikset alfabetisk. Men så har vi noen spørsmål.
Hva i staten? Hva hvis listen er tom? Altså det eksempelet. Hæ? Vi har en helt tom liste, men vi setter inn ett element. Hæ? Så nå antall lik 1. For i lik 1 til 0, den gjør ingenting. Hva er i da? I 1. Gå fra 1 til 1. Liste av 1 er lik lista i minus 1. Den går ikke bra. Vi vil at i skal være lik 0 i det tilfellet der. Hva er ikke det? Vi kan se hva som skjer hvis vi kjører den første gangen. Men det bør ikke gå bra. Da kanskje vi skal deklarere denne der i-en og j-en da. Okay. Hva er i nå? I 1, og dette går ikke bra. For lista 0 finnes ikke. Subscript out of range. Skal vi se. Du må hjelpe meg å forstå hva i og hva jobbet antall plasser i lista, eller? Nei, altså det er bare to variabler. Ja. Men jeg skal bare sjekke litt, hvorfor går ikke det her bra? Den går bra, sant? Problemet er at jeg vil at i skal være like 0 her. Jeg kan sette inn i if-setning. Skal vi se. In. Det er forresten feil denne her.